Ja, da ligger jeg her oppe av dagen i dag i relativt grisete vær. 20 millimeter regn og 13 meter sekunder vind. Og det nok mange som litt redd for regn på telttur da. Og så det jo forskjell på telt selvfølgelig, men et godt telt. Nå ligger jeg her i et Ringsteam 2-telt, Superlight. Et godt telt. Det utrolig hvor bra det mot regn, altså. Hvor bra det holder unna. Ytterteltduken tar jo det meste, og det blir jo litt fukt på innsida, kondens og sånn, og så det som da spruter ned fra innersida av ytterteltduken, det tar innerteltet. Når det blåser på det verste, så drysser det litt fukt her, men ellers er det utrolig tørt og fint inni her. Så her ligger jeg i soveposen, og her ligger jeg en stund, og er kjempetørr. Det jo gøy. Så tynn teltduk, og så effektivt. Det kult. Nå har jeg hatt en skikkelig regnfull og forblåst natt her på Hardangervidda. Det må være en av de aller fuktigste nettene jeg har opplevd i telt. Men det har gått veldig fint. Nå ligger jeg et Ringsteam 2 Superlight. Og selv denne Superlight-duken er jo imponerende. Så tynn og lett, og så vannbestandig. Så har jeg ligget her i en kvitbren. Og det er jo viktig at soveposen, det her er dunpose, det er veldig viktig at ikke den blir våt. Og hvis du setter opp teltet på en god måte, og det er et bra telt, så er det stort sett ikke noe problem med fukt som kommer ovenfra. Allikevel så blir det noe fukt som går på teltdukken, og da er det viktig med en godt trekk, at det er vannbestandig, yttertrekket. Og det er denne posen her, veldig imponerende, det er ikke noe tegn til at det trekker igjennom da. Det er klart, nå har det vært en natt da med veldig mye. Hadde det vært mange, så må man jo være ekstra forsiktig med å få tørka og så videre, men dette her er veldig bra. Og vi har også prøvd dette her på den posen her, og dusjen full av vann, og det er mye som skal til før det trekker igjennom, så det er veldig bra. I tillegg så har jeg hatt den stilongsen her på meg i natt. Den var klissvåten jeg la meg, og da tenkte jeg nå prøver jeg på det, og få tørka den i natt. Og den er ikke knusktørr nå da, og jeg har sovet godt, så den tørka i løpet av 3-4 timer, så var den tørr. Men det krever at soveposen er varm, altså du får produsert mest mulig varme, at man lufter den innimellom. Det er jo ganske gøy å legge seg våt og våkne tørr. Så selv om det er skikkelig drittvær, så kan du faktisk holde deg tørr og bli tørr i teltet og i soveposen.